Velkommen til torsdag. Klokka nå så mye som 09.26, og jeg akkurat på millisekundet ferdig å redigere. Jeg har ennå å flytte en mappe over fra en plass til en annen plass, og så backupen og det også komplett. Og så, nå når jeg nettopp har redigert, så husker vi alle dette kameraet fra i går. Vi skal prøve dette kameraet og alt mulig sånt. Så glemte vi av hele greien for det andre satt å streame. Men det er noe sånn det. I hvert fall, vi har ikke tid til det nå heller, for i dag har vi et hestla som tenkt som skal gjøres og alt mulig sånt. Pluss at vi må telle oppe i en aldri så liten snartur. Ja. Så, men frokostbordet. Ja, det ble litt feilberegnet. Mest for det at jeg kjøpte noe sånn polarbrød som jeg skulle ha til frokost. Så muglet de oss måtte et knekkebrød i stedet for. Ja. En av tingene vi har hatt litt problemer med er at Anne ikke stiller opp lysstyrken. Men det er ikke så ganske farlig for dere. Det er verre for meg når jeg driver på redigeringen for om jeg korrigerer det. Men en av tingene vi driver på å susle med, eller vi driver på å susle med veldig mange ting sånn off-cam, som egentlig ikke er noe vits i å inkludere. Ting som er veldig monotont, veldig kjedelig. Og det gjør det at vi driver på å glemme ting, inkludert handling. Så vi er nødt til å komme oss oppe i dag. Og vi skal til oppe i dag uansett. Og da passer det ganske bra å fare på butikken. Og hvor i svarte vårt er han å sette? Han fortar for det at det ikke er frokost. Antakeligvis blir han mesmeriser på i sjure etter han gjør på vinduene der. Så, og når vi er på oppe, jeg kan ikke garantere at det blir tida til dette, men jeg har dronebatteriene stående her, så vi har 2 timer, eller litt over 2 timer med flight time, så vi kanskje får pakket inn på oppe. Har ladet opp alt. Blir vi å få tida til dette? Neppe. Når vi skal, er det vært her da? Været er der. Enn så lenge. Skydekket ligger faktisk oppe på, jeg vil si, rundt om 25-30.000 fot. Der omkring. Det er veldig høye skyene. Med unntak over fastlandsteget, som det bruker der. Så, og jeg skal virkelig ikke så høyt opp. Det skal, ja, der var det jo. Bomb. Jeg begynte å lure på hvor det var tatt. Jeg vet jo mest med reisen. På det. Kan du ha et til? Oi, du er så mjuk og god. Ja, så skal du få her. Og så skal vi ta og hive i oss et par batterier og lade litt i randet. Neida, vi skal ta og skjønne oss litt i randet nå. Og så kakker vi på den igjen, for vi må vel ha full drivstoff. Åja. Så på bilen der tids vi kommer oss oppe. For da har vi selvfølgelig også glemt da. Vi kakker på den igjen, ganske så straks. Klokka er blitt 10 over 11. Ja. Nei, 11 over 10. Er det denne bit. Og vi har akkurat vært og kjøpt frokost. Ja. Er det vi har gjort? Det har vi gjort. Og nå er vi på tur ned forbi Apollbygget, hvis vi snur kameraet. Og har Apollsletta her. Og gamle fiskekampen og gamle storkiosken. Gamle fergekaja. Gamle dampskipkaja. Kommer snart. Mer i mindre alt enn nedlagt. Ja. For hvorfor er det? Jo, for at vi er på tur ned og skal fylle drivstoff. Yay. For da har vi også glemt da. 30 kilometer til tom tank. Teknisk sett så har vi kommet oss til prastøy på det, men... Ja, ja. Men det var det å være sikker. Altså, det er en ting å drive på å kjøre seg tom for bensin. Ja. På en bensinmotor. Men det er en helt annen ting å kjøre seg tom på med en dieselmotor. For da får du luftesystemet, og det har vi ikke lov til. Nei. Så, vi skal ta og kjøre oss i posisjon her, fylle drivstoff, og så kake vi på den igjen. Ja. Yes. Med halv tank drivstoff på tanken, så er vi ferdige å fylle. Ja. Nå er det, ja, se jo. Nå er det frokosttid, men før frokosttid, så tenkte jeg skulle bare komme i posisjon her. Er det noen av dere som husker dette kleppet her? Men, det var stekende fint her da. Ja, det var alt for fint til å... Utrolig nydelig å ligge og se her. Ja. Det kan jo ha vært spesielt når det er så stille å bare gå midt ut i fjorden og legge seg og se seg. De to andre skipene vi ser, den ene heter Kabal. Hva svarte man den andre heter? Den heter Wilson Harrier. Der er vi Kabal, og rett opp med Wilson Harrier. Nordstar, som er cirka, der krysset oss for et ørlite øyeblikk siden, sånn høvelig rett framfor bauen. Kabal valgte å gå atom oss, de ligger nå der, og bakom Kabal, der lå Wilson Harrier. Ja, vi kan jo si så mye at det er kaptein Barbossa som er der, så vi var litt redd her vi lå et lite kort øyeblikk.
Med det så mener han at de er ikke fra Storbritannia, de er fra Barbados. Yes, som helt sikkert ble korrigert med tekster i sted. Så fra oss der klippet artikulert. Men det kan være akkurat samme i hvert fall. Jeg var jo et oppkomme og ligge og se på store rip. Ja, ja. Det var det det var. Her ble det båtått. Ja, det ble det. Og Kabal, de skal være stikkende glad for at jeg roper det opp og spurte om jeg fikk lov å komme ombord og se. For de har jeg følt meg halvt annet etter to år de har fått noe god shuttle-trafikk alt og frem her. Men nå har jeg sett den in real life. Ja, det kan dere se. Og akkurat nå så ligger Kabal der. Vi er kommet veldig up close på Kabal. Vi ser Kabal, Bodø. Det her er revolusjonerende. Vi er veldig glad for noe. Jeg er ute i Vestrum og sett på det flere ganger. Ja, ja, ja. Det hele begynte vel med at jeg så dem på AES-en, ja, ja. På Marine Traffic, tror jeg det var. Så Kabal, det var det rart nå. Det må være utlending. Nei, nei, det er ikke dem. De er fra Bodø. Ja. Så de er jo nesten lokal. Og så... Så satt jeg ombord i båten og så, jeg har akkurat sikkert fått det med dere på det klippet. I hvert fall, uansett, vi skal et frokost. Ja. Og så kakker vi på den igjen. Ja, så. Yes. Klokka er blitt 11:17, og vi kommer ut fra legekontoret, egentlig ikke legekontoret, venterommet til legekontoret. For det at i februar i år så var vi her oppe og skulle ta noen blodprøver. Ja da, vi har jo fått ta de blodprøvene et år senere, men det går nok greit. De ble utsatt til etter sommeren. Ja, la oss si det var utsatt, ikke avglant. Vi har ikke tid til å få ræse på den og ta den blodprøven. Hvor vektig kan jeg være? Veldig lite vektig, spør du meg. Ja, det gjorde du jo. Eller kanskje ikke. Jeg vet ikke. Det er ikke sånn. Du spurte deg selv. Ja, det kan jeg se. Og når jeg spør meg selv, så kan jeg svare nøyaktig som seg selv. For at du kan liksom legge opp den narrativ. Det kan være sånn. I hvert fall, det vi skal gjøre nå er ned til Prestøy, heng post, hos den snart unge butikken. Ja. Ok, vi kakker på den igjen. Ender vi plasset ved igjen. Dagens butikktur er jagu tute med også over. Og bra er det for da at hjelpes med et halvt time på denne butikken. Så, men her står du her og driver på laser i bil. Her står jeg laser i bil. Alt som ikke var da. Skal jeg ikke ha hjelp? Nei, det er litt trangt i den døren. Ja, det er litt trangt. Og så var det veldig trangt tung vi skal få bære rundt bilen. For så er det så liksom, ja, midt i gitt er problemet. Men har du fått alt du skal ha på butikken? Nei. Nei, så vi må opp igjen? Neste vekk da. Ja, det er senere. Alt etter hva som kommer først. Hva? Er det senere alt etter hva som kommer først? Jeg tror neste vek er senere, så. Ikke hvis at neste vek eller senere. Hva som kommer først da? Jeg tror det er neste vek. Senere? Ja, nei. Ikke noe. Jeg kan være akkurat samme svar. Jeg gidder ikke. Herre mann. Senere kan være senere i kveld. Jeg da venter at vi bruker en 3 kvarter på absolutt alt. Som vi egentlig kunne ha gjort på, en 5 minutter. Nei, det er egentlig ikke det når man tenker seg om. Herre mann. Nå skal vi ta oss rundt og hive oss i bilen, og så skal vi komme oss til Skuttvik. Og så tar vi på kakapåen igjen når vi er kommet oss dit. Vi er kommet oss hjem. Varene er kommet seg på plass. Og akkurat i det man har fått varer og sånne ting på plass, da kommer posten. Og legger noe i postkassen. For da, du vet, vi sjekket postkassen på tur hjem, men det var ikke noe, så... Så folk måtte komme rett etter vi var kommet hjem. Og hva er det vi har fått i postkassen? Jeg er ikke sikker på størrelsen. Det bør ikke være så veldig stort, men det er noe veldig spennende. Noe vi har pratet om i det langsommelige at vi skulle ha hatt. Og som vi nå, endelig, etter mange års venting, har tatt skrittet og tatt... Jeg blir ikke å si så mye mer nå på neste klipp, så blir vi jo ha en ørlite unboxing, vise frem hva det er vi har. Og jeg går og ser en tulling og bærer på husnøkkelen. Hvorfor da? Fordi at dameklæet har ikke lomma. Det er bare sånn det er. Men jeg fikk meg en liten trimtur oppe ned bakken, så jeg skal ikke klage for mye. Så nå skal vi ta og komme oss inn, eller i hvert fall jeg kommer inn, og så ses vi til en ørlite unboxing. Da jeg kommer meg inn med pakken. Unboxing kommer, men som vi alle kan se her, det er ikke jeg som har bestilt. Det er en Jørn som har bestilt, så en Jørn han skal få pelset fra kontoret, og så kan han komme og unboxing i en pakke. Unbox? Unbox. Ja, hvis du gir meg et par sekunder her. Ja, Ratata blir jo et pakken din hvis du ikke kommer. Ja, det blir jo helt sikkert. Eskedyre selv. Hei, Putin. Det er du der. Det er noen som har omtenksomt pakket den inn i sånn gråpapir som er brunt. Jeg ser det. Her er ikke mye maskingjort. Ja. Nei, her har det sot en trønder og pakket inn. Tror vi. Ja, og en trønder skal du prate med. Ja. Hva du vil?
Joana, sa Tim. Ratata, går det ikke an for meg å gjøre noen ting uten at du skal ha hjerteanimasjonene? Det tar så lang tid i redigeringen. Hjelpes med. Sånn, skal vi skjønne oss nå? Ja. Jeg har allerede informert om at det er noe vi har gledet oss til. Vi har tenkt på i mange år. Ja, ikke om at vi har, ja, det har vi gjort. Vi har adressert det på vloggen mange ganger, også tidligere. Det er det. Og i all hovedsak så er det ikke derfor vi har dette. Nei. Det er det ikke, for det at jeg kommer tilbake til alle de poengene ganske så straks. Jeg kan egentlig begynne med alle de poengene. Hvis jeg klarer å få opp denne for Trønderpakken her. Som egentlig er litt rart med tanke på hvor det er de er ifra. For jeg trodde jeg var på en helt annen plass. Men dette er Telia Play. Med en hvit set-top-boks. Jeg vet ikke hva en set-top-boks er for noe på norsk, så ikke prøv å få meg til å forklare det. Men det er TV. Neida, han er hvit på utsiden, men han er svart på innsiden. Ja, det er bra, men jeg liker ikke hvite ting. Altså, sånn her elektronisk ting, de skal være svart. iPhone. Ja, din er vel faktisk også. Min er hvit. Han er hvit, ja, det er min. Jeg skulle ikke ha en hvit den som han, men det ble feil bestillingen, så jeg fikk en hvit den. Jeg surka ennå. Herremann, er det verdens største, lengste, rareste fjernkontroll? Yep. Ja, det er Telia Play Remote. Og hvorfor har vi en Telia Play set-top-box? Ja, for nå skal dere, for det ringte en trønder. Ja. Og så fra Trollfjord. Ja, fra Trollfjord. Ja, alle plasser i hele verden. Og når det ringte trøndere hit, så får de med til å kjøpe stort sett hva som helst. I dette tilfellet er TV noe som vi ikke ser på for meg, og skal betale for å sette og se på reklame. Det byr meg imot. Jeg sa det her som et poeng til denne artikaren som ringte også. Du, er det reklame på de her kanalene? Ja, det var det jo. Ja, men betaler ikke jeg for at jeg skal ha TV-kanalene, så jeg skal ikke sette og betale for å se på reklame. Da må dere jo kutte bort. Nei, det var ikke jo til de. Nei, jeg vet det. Men han var noe trøndersk, så han fikk noe selt. Og grunnen til det er egentlig for det at internethastigheten vi hadde var 250-250, med på det her angreren til 99 kroner i måneden. Så får vi 500-500 opp og ned hastighet. Hvis dere ikke vet, bryr dere om internett hastighet, så spiller det ingen rolle. Men det er relativt rast. Vi ønsker selvfølgelig gigabit-forbindelse. Det er ikke det. Vi får også inkludert opp til flere streamingtjenester. Ja, hvis du bare har poeng å bruke på det. Hvis jeg får 100 poeng, så 50 går vel til Netflix, og så er det 50 å bruke på, og hva er 40 til Viaplay, og jo, men vi 20 for HBO eller noe sånt. Så vi blir jo tjent på dette, for det, her har driten kostet 99 kroner i måneden. Ja. Vi betaler nå 130 kroner til Netflix, så vi kan jo kutte ut 130 kroner, eller legge det over og inn på det her greien, og så har vi... Så kan vi spare 130 kroner på HBO eller Viaplay? Jeg vet ikke mye. Ja, det kan man jo alltid se om vi gjør. Men i hvert fall. Så for våre sted så blir det billigere. Plus vi fikk raskere internett, så det var noe i all hovedsak det som var det. Og at det var trønder. Hver gang jeg skal ringe og kjefte på posten fra de har sosa vekk en pakke jeg må kjøre og hente i, tror du ikke det må være en trønder som svarer? En trønderfråken? Ja. Så der har jeg liksom stått og ventet, og det helsikkes posten, og man må sette og vente, og bla, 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 og så hører man trønder, og så er det svartens også. Jeg har til Ratata. Du har et lite problem, men pakke kan jo være så snitt. Du, Ratata, du vi prater om det her, og du er en knøvløs. Jeg skjønner ikke hva du skulle. Du har lyst til å prate om det. Nei. Shit, nei. Ja, de er jo alt. Tosk. Han er veldig knøvlet, men han er veldig søt. Men hvis du hadde bare ventet at jeg hadde fått sett i det her og pratet med ferdig om posten sine trønder, så hadde det gjort saken veldig mye bedre. Men nå skal du få litt grann. Så skal jeg ta rødde opp her, og så skal vi se om vi forteller det her og greier. Og så kakker vi på han igjen. Før vi skulle gå den i tradisjonsrike turen, så tenkte vi skulle gå inn og se bare om at vi klarte å navigere såpass på norsk at vi klarte å finne ut i turen hva som var hva her, og da oppdaget vi noe annet. Noen har løg til oss. Ja, så en trønder, faktisk. Yep. Både den streamingtjenesten man fikk inn, og TV-kanaler. Yep. Og så fikk vi beskjed at det var 100 poeng. Der står 50. Yep. Netflix alene er 50 poeng. Yep. Så det er ikke nok poeng til å ha Netflix, for at det er et poeng som vi brukte av noe vi ikke finner. Ja, og de har bare forhåndsvalgt TV 2 og nordisk film. Null interesse av nordisk film whatsoever. Så
jeg skal prøve i morgen å gå, ta kontakt med... Ja, i bekreftelses-e-posten så hadde de inkludert absolutt alt av data som vi pratet om på telefon, med unntak av poengene. Ja, og han sa spesifikt 100 poeng, og det gikk jeg inn på Telia og sjekket hva man kunne få for de poengene, og så fant jeg ut at ok, det var, funket fint. Ja, mens jeg satt på telefon med han for at vi skulle vite om at dette var lønnsomt for oss eller ikke. Men du kan kjøpe ekstra poeng per måned. Ja, det er ikke noe problem i det hele tatt. Nei, så snart du skal... Men det er uansett om det er Telia eller andre. Hvis du skal bare bruke penger på et firma, nei, da er det aldri forsenkelse, aldri noen verdens ting av teknisk svekt. Men Gud hjelp oss alle hvis man prøver å se på kundesupport eller noe lengre. Det er meget mulig at det blir full angrerett på denne og retur. Jeg vet jo hva, jeg tror det faktisk er. For det, at, det eneste vi har her er mer internethastighet, og den overlever uten, faktisk. For det her er så dårlig at det er ikke noe vits i. Jeg synes synd på alle folk som faktisk har hard Telia, for å hjelpes med dette er det verste å gå bort til. Grusomt grossat. Jeg tror det han, det blir den andre retten, og så ser vi oss glas fornøyd. Og så går det en tradisjonsrike tur. Yes. Klokka er blitt 17.22, og vi kan bevege oss bort fra TV-problemer og til mat. Yep. Men ikke matproblemer. Neida. Nei, for nå har vi husket å være på butikken til forandringen. Ja. Og. Ja. Nå skal vi ha noe som Jørn har gått og nesten tryglet om i vekkesvis. Jeg tror dette er en av, i hvert fall, hans favoritter. Jeg tror faktisk det er en av våre favoritter. Vi kunne jo ete en par til ganger i vekka om det ikke har vært for prisen og mengden oppvask som blir av dem. Nemlig taco. Taco. Ja, det er taco-torsdag. Det er taco-torsdag i dag. Yes, det er det. Og grunnen til at vi har taco-torsdag og ikke taco-fredag er for at taco-torsdag rimer mye bedre. Jeg vet ikke hvem som gikk ut roll som har klart å komme på at det skal være på en fredag. Ikke heller. Men, helgetaco. Det er det. Ja, taco-lørdag. Det er ok. Taco-torsdag er hvertfall mye bedre. Taco-torsdag er bedre. Og da smaker den best også. Ja. For da kjøter den til full pris. Og om dette nå med full pris, så var vi så heldige at vi fikk dasspapir til halv pris. Så nå kan vi torske oss ræva til en brøkdel av prisen av det vi gjorde førre tida. Jeg vet ikke om det var halv pris, men det var på tilbud på Spar denne uka faktisk. Særlig av dopapir. Ja, vi har hans rop. Ja. Og Lano. Ja, Lano også, ja. Og noe annet som han gjør virkelig faktisk har gått og gnegd om i månedsvis. Ja. Men som vi mangler litt tilbehør til for å... Svarte noe der for noe? De tynne. Vi tar det ved en annen anledning. Ok, ja vel, greit nok, så jeg får ikke vet hva det er for noe. Ikke i dag. Nå? Hæ? Ja, men du kan ikke bare begynne å si sånne ting. Jo da. Herregud, hvor lang tid har du på meg til jeg er ferdig? Rundt om 20 minutter. Ok, vi kan ikke ha på bort med middagsbordet. Vi er så. Klokka ble 17.41, yes. Og maten kom seg på bordet. Maten kom seg på bordet. Ja. Og i kjent stil så skal vi aldri ta den øverste lefsa. Nei. Nei, ingen vet hvorfor. Nei. Men den har vært fy. Nei, ikke du. Taco-hack for de som ikke har fått det med seg. Taco-sausen. Kjøp de en barnemat-skjeien til mam eller hva den er. Yep. Og bruker taco-sausen, de er perfekte. Ja, de er liksom lang nok til å nå ned i. Ja, og så er det en bøy på de så at de er enkle å dreke opp. Yep. Skal du... Ja, nu, for at nå har jeg flott av mat i nærhet her. Da skal du komme og drysle. Mm-hmm. Du, ja. Må ikke du dette ned igjen? Jeg vil ikke snakke om det. Nei, du vil ikke da, nei. Men jeg hadde litt lyst til å prate om det, skjønner du. Du har altså mye katt. Åh, jeg fattet det ikke. Neste katt, hvis vi skulle ha det oss, skulle vært en sånn her... Spunks? Jep. Jeg foreslo Spunks når vi skulle ha et hel katt. Men gjør den, nei, hva hår? Ja, altså, nå ser det ut som forstørre rotte, da. Gummikatt. Nei, det ser ut som store gnager. Ja, det hjelpes mer av det. I hvert fall, vi skal ete taco. Yep. Skal vi se Ørle Trondje Ghost Whisperer. Så skal vi fortsette å handmate en ratata. Nei, du får ikke noe gratis. Det er god gutten. Litt fortsatt. Nei, jeg behøver litt grann. Og så tror jeg rett og slett bare vi tar og kakker på den igjen i morgen. Med det, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.